Bare et lite tips til de som skriver Ruby. Hvis du har lyst til at Ospin skal se mørk og tvilsom ut, kanskje han faktisk burde gjøre noe som er slemt i handlingen. Shunkle Crow? Hva var det egentlig Ospin gjorde som var så fælt? Dette skjønner ikke du. Ospin ga meg evnen til å bli om til en ful. Er det en dårlig ting, en forbannelse? Nei, jeg kan gjøre det når jeg vil. Jeg kan slutte med det når jeg vil. Jeg henger ikke med, det høres bare positivt ut. Nei, Ruby, dette skjønner du ikke. Jeg kan bli om til en ful, Ruby. Jeg kan bli om til en ful, Ruby. Wow, jeg skjønner ikke hvorfor er dette så fælt. Da gjør vi så med den fulle sjømann gryter i om morgen. Dette har vel litt med originalproblemet til Ruby å gjøre. De har lyst til å bruke absolutt alle ideene de kommer på, så derfor tar de seg ikke tid til å utvikle noe som helst. Det jeg gleder meg mest til i sesong 7, er når Weiss endelig skal få bli sammen med spøkelset til Roman. Ah, jeg skjønner. Så du vil ha hjertesorg, hæ? Visste du at søsteren min og jeg kan forvandle oss til fugler? Onkel Crow, gi deg! Hvorfor staves navnet mitt med en ku? Nei, men halla. Jeg er Bernt fra Rooster Teeth. Og jeg vil gjerne at du abonnerer på mannen som lagde denne animasjonen. Kjøp en t-skjorta!